Nå St. Olav Kirkeblad nummer 2 2018 på vei fra trykkeriet til Oslo. Hva føler redaktøren nå? Stor lettelse over at et viktig og stort arbeid avsluttet, og et håp om at vi fremdeles klarer å holde det samme kvalitetsnivået på bladet. Og veldig stor glede. Vi jo fornøyd med bladet, og vi gleder oss til å få det sendt ut til alle abonnentene våre. Hans, du har vært i Sverige og intervjuet Thomas Idergard. Han ble kjent med på 1990-tallet. Da var han leder for MUF, som tilsvarer Norske Unge Høyre. Hvorfor har du samtalt med en ekspolitiker? Han en veldig spennende person. Han konverterte i 2009 og ble tatt opp i kirkens fulle fellesskap. Så trådte han inn i jesuitordenen noen år senere, avga sine løfter i 2014, og i fjor, i 2017, så ble han presteviet i Stockholm. Han profilert katolikk og jesuit i Sverige. Fremdeles snakker som spissformulert politiker, og vi har snakket med han i St. Olav om religionsfrihet, om det sekulære Sverige, om bønnerop fra moskéer og utfordringer kirken har i Sverige. Nils, det hellighetens år i år. Merker man det i bladet? Det gjør man i høy grad, ikke minst ved at katolsk profil denne gangen, serien katolske profiler, det Therese av Lisieux. En stor artikel av pater Kjell Arild Pollestad skildrer henne, og hennes foreldre blir også portrettert av pater Halvard Hole. Flere av vennene har sagt til meg at de ikke lenger mottar St. Olav Kirkeblad i posten. Hva må de gjøre? Ja, det veldig synd å høre. Det altså et gratis kirkeblad som sendes ut til alle som har lyst til å abonnere på det. Og man kan da enten sende en e-post til oss, eller man kan gå inn på katolsk.no på nettsiden vår, og rett og slett finne frem og bestille gratis abonnement. Og så kommer det så fort vi har fått det registrert. Hvis det gratis, så koster altså ingenting å abonnere på dette kvalitetstidsskriftet? Nei, det er et tilbud som vi har. Det er helt gratis. Det koster altså 0 kroner, og man får veldig mye bra og interessant lesestoff for kroner 0. 84 sider med godt stoff.